Hva skal minnes til? Det heter Uirokna, en inntøk fra forskerdamasjonen av 245 millioner i 2013. Det er inntøk som ikke var i 2011, som er til AR samarbeid med. Hadde du ikke haft forskerdamasjoner inni av Fujalån i 2013, så hadde du haft en hattel på 645 millioner, altså 600 millioner. Det skal altså samarbeides vi gå av 300 millioner. Samståndes har man inntøk først til seg frem til pensjonsskatteinntøkene på om man får 1 milliard av 300. I stedet så har man lagt en annen oppstå for tinget, som snur seg om å tenke inn pensjonsskatt, skatt av pensjonen, som skulle komme inn settene, at forutskattet synes at man tenkte inn nå. Her er talen om hele 234 millioner som man tenker inn nå, og som så kommer manglen og i settene.